Hei og velkommen til OSTEPERLER. Nå det januar ute og det snø og det blåser litt og det litt surt. Så hva da bedre enn å kose seg inne med vinterosten over alle vinterosta? Montår. Montår kommer fra Jura I Frankrike og Jura I Schweiz. Det et område som går over grensa. Og det blir jo laget to forskjellige varianter av den osten da, en fransk og en sveitsisk. Den franske som jeg har her av råmelk, mens den sveitsiske blir termisert. Altså varmebehandlet til et nivå som under pasteurisering, så den ikke pasteurisert, unnskyld. Så nå har jeg satt den I ovnen på 20-25 minutter. Jeg brukte 20-180 grader vanlig over- og undervarme midt I ovnen. Og så når du da tar den ut, så den fin og lun, og så bare skjærer du av skorpen og øverst. Det blir som et lokk som du skjærer. Sånn, og så tar du det av. Skal vi se om du får det av her. Det henger vel litt I... Sånn ja, her. Oppsann. Ja. Sånn. Oi, sånn. Haha, her var det mye god ost. Nå får vi denne tallerkenen litt over her. Kan vi legge den her. Sånn. Det trenger ikke vi. Det ikke noe galt å spise skorpen, men akkurat her så vel det litt sånn unødvendig. Så da har du jo på sett og vis en fondue av en ost da. Så den kjenner en bitteliten sånn fast der I midten her, en slags kjerne. Det beste jo å ha litt godt brød å dyppe ned I her nå. Det har ikke jeg, for jeg spiser ikke brød. Jeg prøver I hvert fall å unngå det. Så jeg bruker en skje, og det fantastisk godt det. Det jo vanskelig å få med her. Det her sinnssykt godt. Det klart, den jo litt sånn fett her, så det jo mektig. Men det usigelig godt, usigelig godt. Det enklere med litt brødskive. Så eller brødbiter å putte I, sånn som du gjør med vanlig fondue. Ja, det jo en enkel måte å lage fondue på. Selvsagt kan du putte noen putte hvitløk oppi før du gjør det. Jeg synes ikke noe om det. Andre putter litt vin, kanskje de har litt brennvin, litt kirsch, eller mar, eller hva de måtte finne på. Jeg synes ost best som den naturlig. Jeg ikke så glad I alle disse tilsetningsgreiene. Jeg vil ha den, liksom sånn, den ekte smaken av osten, sånn som den sånn som den fremstår, helt naken. Det synes jeg det flotteste, så derfor så spiser jeg en sånn. Så... Sånn. Nå det jo midt på dagen, nå jeg driver og jobber, så jeg har ikke noe sånn vin til det her, men en flott chardonnay fra Jura passer jo vanvittig godt. Hvis du synes det litt sånn ille midt på vinteren, så vil de I Burgund, så vil de drikke en Rui fra sør I, helt sør I Burgund, eller en Sauvignon Le Bon som da kommer lenger nå fra. Så det de to alternativer som folk I Burgund bruker til osten. Så det går an å drikke rødt. Ikke noe problem til den osten her. Det populære navnet jo Montår. Men I Frankrike så heter den Vacherin du Ordu, mens den I Schweiz heter Vacherin Montår, så der det ble litt fordel sveitserne, men jeg tror ikke det at franskmenn har lidd spesielt mye av det, men
Det populære navnet er jo da Mont, og det et fjell, det da på grensa mellom Schweiz og Frankrike. Jeg lurer på om fjelltoppen akkurat ligger i Frankrike. Og Ordu, som den heter på fransk, er jo fordi at det området der, departementet, eller hva du måtte kalle det nå for tida, heter Ordu, altså Øvre Du. Og det ligger da i Jura, i Franche-Comté. Så da har vi liksom plassert det på en ordentlig måte. Som godt tilgjengelig i Norge, også i supermarkedet, en del av det i alle fall, men i hvert fall i spesialbutikker. Og sånn, ja, fantastisk godt, fin syre her. Mildt og godt. Ostesmak, melk, kumelk. Vacherin betyr jo kumelksost. Ja, ja. Nei, fantastisk godt. Du, skal du kose deg på kvelden foran peisen med et glass vin, eller på hytta, eller hvor du har tenkt å kose deg alene eller sammen med noen, handle med deg en måned, år eller to. Ta den størrelsen her, som da er innpakket i en sånn granboks. Putt den i ovnen, 180 grader i 20 minutter. Og så er det nytelse, forresten. Velbekomme!